Så kjøres det her. Sett på leken. Nå begynner det alvoret. Hva skal jeg holde meg i da? Jeg holder meg i kamera, jeg. Fy faen. Det skal vi. Fy faen. Ikke filmvennlig. Ja, det er jævlig bra. Og så som Ibsen sa, vanøla i efter. I gjengangene. Det er greatness. Kjell-Åges. Øksen din henger, den er kommet helt i kilen. Jeg må ta løsnene, se her det. Den øksen har sikkert tvers inn og kilte seg fast. Det var et djevelsk, rett og slett. Skulle sett øksen gikk på tvers inn i en sprekk. Den var helt låst, den kunne ikke snu seg engang. Det vil henge forever. Hadde ikke vært for. Si det høyt. Barry. Oi. Jeg tykker du er rå, jeg som går her og filmer nå. Ville Magne Høgåsen ha sagt, tipper jeg. Se her, gutt. Alternativet. Så det hører her vi. Her vi også. Her vi kom på banen. Denne er litt skummel. Du må ha tyngdepunktet riktig. Sånn, ja. Dette her er redigeringsmat. Hvilken utfordring, se her. Fy faen. Intet mindre. Vi legger listen høyt i dag. Se hva vi har klatret ned, og det må vi få med i helvete. Sånn.